Vi har hatt en superfin helg her på Listra i Stjørdal. Hva synes dere har vært det beste? Jeg synes at foredraget med stortingsrepresentantene Heidi Greni og Marit Arnstad var veldig bra. Jeg synes det er så flott at vi får mange nye som også har kommet på arrangementet hos oss. Ja, så har vi hatt debattskolering, og det har vært kjempeinteressant å utfordre oss skikkelig. Og nå er vi straks klar for sommerleir i Lofoten. Det er bare å melde seg på. Det er en stor trøndereng gjeng som skal forå dit. Det blir supert. Meld deg på.